Hei og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast med meg, Klaus og Ole! De Holse! Nei, jeg kan få noe sånn en rettighetsbrudd der, for jeg så god å synge, så du må passe på det. Kjære vakre lytter, denne episoden spilt inn 21. desember 2022, bare sånn i tilfelle det skulle skje noe som ja, enten du uenig med, eller faktaene i verden. Om det på fake news eller faktisk.no eller hvor som helst, for det veldig mye narrativ der ute, Ole. Det sikkert og visst, og vi skal gå gjennom alle de viktigste i denne podcasten. Nei, det vet jeg ikke om vi skal da. Men jeg tenkte, vi snakker mye om jul, for denne her er den siste episoden før jul i hvert fall, og så tar vi en romjulspodd også. Men jeg må bare få si det, jeg beklager at det har gått litt stund siden vi har snakket sammen sist. Nå har jeg vært litt syk, du har også hostet og harket og styrt litt. Så har jeg vært litt deprimert, for det har vært så mye tull, ja. Så mye faenskap, for her har det vært fryseboks. Fryseboks, det har jeg ikke hørt om. Her har vært fryseboks. Ja, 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 sånn sett, ja. All strøm har vært skrudd av. Ja, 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 ja. Vi må bare ta den greia der da, Ole, for at vi skal snakke om strøm og sånn da, men greia er jo den at de har jo satt strømstøtte. Vi skal komme tilbake på det også, om strømstøtte, men 5000 kilowatt. Og som liberalist så kan jeg jo ikke si at jeg synes det er bra å bruke statens penger, men det er jo ikke statens penger. Det er penger vi for faen har betalt selv inn til statskassa, så det er det idiot tullet deres også hvor flink vi er delt inn. Den drar inn vanvittig mye mer, så ikke kom og fortell meg at det her er noe de bruker penger på oss. Det er ikke støtte, det er utbytte. Det er utbytte, ja. Og saken er den, at mitt hus er fra 1953. Det er trekkfullt. Du har et hus fra 40-tallet. 54. 54, samme som jeg. Og vi moser jo nå når det har vært kalt denne jævla 5000-grensa. Ja. Fordi vi, da er vi de rike. Ja. Men hverken jeg eller du er smekkerik, Ole. Men det her holder ikke mål. Det her holder rett og slett ikke mål. For de siste 4-5 dagene risikerer jeg og du nå, og det er jo derfor nå ikke vi har suttet her på en stund, for jeg har skrudd av her en hel uke for å spare her, og masse andre plasser rundt i huset. Og det har vært iskalt i det hele jævla huset. Vi har sittet med masse tjukke klær på her også i tillegg. For at vi ikke skal komme for mye over den grensen. For da risikerer vi å få noen dager med, worst case, 7-89 kroner, hvis det skulle bli kaldt igjen. Jeg skal pokker ta meg, ikke på grunn av jævla fuckings Vedum, enda opp med 8-10 000 ekstra i regning på 4-5 dager, på grunn av det idiotiske opplegget deres. Nei, I'm fed up. Må jo si det at akkurat i dag så synes jeg det passet seg fint med litt bannskap mot den mannen, fordi ja, jeg tror det er så innebygget sinne fra min side overfor disse folka. Jeg var forresten på Twitter i går og sa fra til en kar at for han ville kjeppjage regjeringen, og han virket som en litt sånn aggressiv fyr. Jeg sa, nå roer du deg litt ned, vi skal ikke la dette hatet gå over i noe form for voldsantydninger, for jeg har en sånn liten følelse av at det kan sitte mennesker der uten noe som er så sinte at det rett og slett kan smelle. Det som er så elendig med nordmenn når de liksom blir sinte i flokk, da, det er at de sitter alene og er sinte i flokk. Ja. Hadde vi nå enda bare gått ut og protestert eller gjort noe aktivt? Ja. Apropos det, jeg må bare si da, kudos til min gode gamle venn Kristian Norheim, som du også kjenner godt, da, som jo nå er kommunikasjonsdirektør i Lede, eller tidligere Skagerrak. Han skrev en sak i går som også VG tok tak i, så det ble en meningsartikkel på VG. Jeg husker ikke helt eksakt titel, men dere finner den på VG i hvert fall. Det er, jeg er glad jeg ikke er politiker lenger. Og det er nettopp på grunn av det du sa. Og det, heldigvis så ba du vedkommende roe seg ned. Det er altså, og det her har vi pratet mye om. Og det er min aller største politiske bekymring. Det er dialog, eller kan vi si klima rundt dialog og hate som bare brer seg om mer og mer, og som gjør at folk, rasjonelle stemmer, bare trekker seg mer og mer ut. Og folk slutter i politikken også. Fordi at når vi har det her strømgreia nå da, så blir det jævla mye. Jeg bant i systemet, men jeg kom ikke med noen sånne stygge trusler da, men det er det som foregår overalt. Stygge trusler, farlige trusler, og det skremmer folk bort fra å ta engasjement og være og gidde. Alle ord og språk har betydning, som Kristian skriver. Ja. Språk har betydning, så hvis du skjeller ut folk, eller hvis du truer folk, så får det konsekvenser, så vi må få pokke klar. Rås ned, snakke sammen, ha dialog, selv om vi er sterkt uenige, og som jeg skrev til han, flott skrev jeg, Kristian, det er viktig å huske at nå har vi allerede skjelt ut Vedum etter note da, så ja, men vi sa ikke noe stygt da, men poenget er at ingen i politikken mener vondt. De er bare veldig uenige med det, sant? Men det blir spesielt ille når liksom de gjennomfører en politikk som går så fysisk utover det, at du sitter og fryser, og at det er også så mange mennesker som gjør det, og hvor man, det er så åpenbart
at de ikke har peiling på hva de driver med, og at de ljuger, sånn som Vedum har tatt i flere ganger. Ja. Og i det VG-intervjuet som var nå foran peisen, så ja, det eneste han kunne komme var da han ville gå inn for reguleringer i forhold til da hvor mye vann som i vannmagasinene. Mm. Men det hjelper også ingenting, for de jo fulle nå, så det handler jo om fremtiden. Ja. Hva løsningen nå? Det jo det eneste folk venter på egentlig, og det, vi må jo innrømme det alle vi, for jeg var jo i den kategorien som var litt tålmodig på at ja, la noen de der vannmagasinene fylle seg opp. Nå var vi heldige som fikk den regnfulle høsten. Det hjelper jo ingenting. Vi jo der vi var og har vært hele tiden. Mm. Så enten så må jo strømstøtta opp, og da spesielt til næringsdrivende. Unnskyld, der brukte jeg feil ord igjen. Utbytte, for det utbytte vi har vært med å betale på alle disse anleggene alle sammen. Ja. Og så bare en sånn siste runde her på hvorfor min poddepresjon har vært en ukes tid. Selvfølgelig sykdom en ting, så det må man jo tenke til. Men det har vært en teknisk glitch som har kommet inn samtidig som vi hadde et par spenstige episoder som vi har fått god deling på, blant annet med Rune Østgaard og Fraudcoin. Blant annet hvor vi pratet om Per Arne Olsen, vår gamle gode venn som gikk bort i politikken, pluss et par andre episoder. Og så samtidig som akkurat det skjer, selvfølgelig så kommer denne tekniske greie, hvor Samsung-appa Worldwide har hatt en oppdatering som har spilt av masse podcaster uten at det vært meningen. Og det har gjort at vi har for eksempel ramlet ut av podtoppen, Podtoppen vil ikke godta disse tellingene, til tross for at vi selvfølgelig har verdens strengeste leverandør på området. Acast, som allerede kutter og kutter og kutter, og det her dessverre forteller meg at fortsatt så podcasting bare en sirkus av et jævla ville vesten. Fordi når jeg går inn og titter, de Samsung-app-episodene som vi har blitt avspilt, beskjedent. Men de kutter, har gjort det i ukesvis, kutter 70-80% av alle tallene våre, som helt urealistisk, så prøver jeg å gå i dialog med dem og sagt at dere kutter jo mye mer enn problemstillingen jeg. For de vil ikke at man skal automatiske play the app, altså episoder skal ikke telle, så det forstår jeg. Det strengt. Men de har kuttet. Nei, det må være sånn og ditt og datta. Så prøv å si, men se nå, sponsorinntektene våre har jo økt i samme tida, ganske betydelig. Så det jo en sammenheng, men de har altså kuttet. Så en på visa var at denne episoden med Per Arne ble kuttet med 800-900 avlyttinger bare ble kuttet, eller om Per Arne. Det var så unødvendig, det var så mye teknisk tull at jeg ble litt sånn, man blir så oppgitt av teknisk bullshit og tull, og så hører de ikke etter i hele tatt dere kutter for mye. Vi fortsatt ikke tilbake på podtoppen, til tross for at de kutter mye mer enn utfordringen har vært da. Så det var min agg ut til folket. Vi står nå på for det fortsatt. Du har nok en liten overdose av Acast, tror du vi kan si det sånn. Det har vært så mye tull at jeg håper å bli gæren, men nok om det da. Jul, Ole, vi oppsummerte jul nå 3-4 år på rad vi. Mm-hmm. Jul, økonomi, pris, økning, alt som skjer om dagen. Blir det en god jul? Nei, jeg tror at man glemmer vel den vonde verdenen der ute akkurat i det man ser glade barnefjes og er full i magen og kanskje i hodet og noen. Ja. Men det er nok en liten bismak for ufattelig mange. Ja. Alt man har å bekymre seg for når jula er over igjen, liksom, og man er i gang. Ja. Jeg synes det er, siste jeg leste nå jo at man har jo hatt det kraftigste boligprisfallet, altså det mye kraftigere nå enn under finanskrisen. Ja. Så det liksom, det ikke hele veien så det bekymringer, og det som jeg blir så oppgitt over, det at man ikke går inn i kjernen av problemet og forteller folk hvorfor dette oppstod, og hva som løsningen for å få det til. Ikke sant? Du har trykt for mye penger, du har fått inflasjon, du må stramme inn, du har to måter å stramme inn på. Du kan enten stramme inn i privat sektor, eller du kan stramme inn i offentlig sektor. De har valgt privat sektor, ingen prater om offentlig sektor. Tvert imot så går de der fjottemiklene fra Vestfold, Høyre og FRP. Det innenfor, by the way, Ole, det innenfor. Fjottemiklene synes jeg pent skjønt, ja, så det innenfor, det greit. Ja, og nei, de da veldig sinna fordi at ikke vi skal bygge Vestfoldbanen i tide.
Men hallo, har dere ikke skjønt noen ting av folkens? Altså, det jo akkurat sånne prosjekter vi må bare legge på is i evigheter, eller synes du det artig at folk sitter og fryser og ikke Nei. Klarer banklånet sitt? Nei, Nei nå har jeg bare tittet et sted, så nå har jeg 4 renteøkninger på meget kort tid ja. I min nyetablerte bank. Og jeg vel da 3000 opp I måneden, og det blir nok 1 eller 2 økning til, minst. Ja, ja. Og har dessverre vært så uheldig ved at en av mine barn har blitt 18 år, og som jeg vel har fortalt før, tror jeg nå, så har jeg blitt ufør I sommer. Sånn at det jo ikke fest I økonomien om dagen, så da når han blir 18, så mister jeg et par tusen til I inntekt på grunn av pensjonsforsikringer. Så det avstand allerede 5000 I forhold til det jeg vant med, og at den øker et par til, så 7. Hva gjør du da når helsa ikke tåler, altså at du pusher det så alt for strengt mye mer? Hvilke løsninger har jeg? Og det som frustrerer meg, mye opp I det her. Vi jo enkle individer. Vi jo ikke avanserte økonomiske genier. Men inflasjonen vi har nå jo utlandsstyrt. Den jo ikke styrt fordi vi driver å kjøpe boliger som gær nå. Så slutt med det idiotiske tullet med renteøkningen. Det bare tull. Det ikke eneste måten å stoppe inflasjon på. Det en gammel, gammel økonomisk tankegang som flere og flere økonomer begynner å gå bort fra. Vi må få en nye høy som forstår omverden og Norge som det landet I verden med flest eide boliger. Altså, galskap de holder på med, galskap. De kunne stansa det ved å kutte offentlig forbruk, men det ideologisk sett så var det helt umulig. Men, og det skjønner jeg jo, du valgt inn som sosialist, og du skal styre som sosialist, og du vet at hvis ikke du går for nok I sosialistisk retning, så står Rødt der og kaprer velgerne dine. Mm. Så du kan liksom ikke forvente noe annet av Støre at han en ulv. Men det jeg ikke forstår, det hvorfor ikke mediene litt mer på at det fantes andre løsninger. Men det bare det at for dem så det rett og slett helt utenkelig. Bare se på det budsjettet de la fram I Sandefjord da man også skulle spare inn. Det første man gjorde, satt opp som forslag, det var også å kutte 10 sykehjemsplasser. I stedet for å kutte stillinger. Fordi det skjer ikke lenger, uansett hvor stor krisa så det ingen administrasjoner I noen deler av det offentlige ja. Som foreslår å kutte seg selv eller kutte sine medarbeidere. Det har blitt en stat I staten, ja. Og sånn tror jeg det kommer til å være til evig tid før vi klarer å få en litt annen måte å tenke på. Da. Ja, men likevel da, så det sentralbanken jeg forbannet og irritert deg på, den skal jo være såkalt uavhengig av det politiske styret. Nei, jeg helt uenig med deg, Klaus. Jeg helt uenig med deg. Det ikke noe gærent sentralbanken gjør Norges bank sa at hvis staten klarer å kutte en 70-80 milliarder, så blir dette rentebanen. Og så klarte de å kutte det, og så hentet de jo noe inn I noe mer skatter og så videre, ikke sant? De hadde jo større grunnrentebeskatninger og litt forskjellig sånt noe. Men hvis man hadde overrasket Norges Bank og sagt at ja, nå har vi klart oss å kutte 300 milliarder, ja. Da hadde Norges Bank sagt ja, men greit, da tror vi rentebanen blir bare kanskje 1% mer. Ikke Her jeg bastant uenig med deg, Ole. Før de 2 siste renteøkningene, altså den som kom I går, nei, for noen dager siden. Ja, det kom jeg for nylig. Stemmer det? Ja, og den for det. Før de 2 kom, Så allerede så var det noen som gikk inn I tallene og så, at det vi har av penger da, tilgjengelig, så hadde vi allerede krysset banen for å ha brukt mer penger på boliglånet våres enn når vi hadde forrige krise og vi hadde 60% rente. På 4% så var den allerede krysset, fordi vi har så mye mer lån nå. Ja. Man kan ikke tenke gammel tankegang på at ja, men vi kunne gå så høyt sist. Vi kan jo, men det jo det, ja, men det jo det jeg sier. Man for lønnen har ikke fulgt. Man hadde sluppet å ha noen særlige renteøkninger hvis staten hadde brukt mindre penger. Men staten vil ikke bruke mindre penger. Det jo bare minimalt de har kuttet her og der på dette budsjettet. Og derfor må sentralbanken og staten snakke litt sammen. Ok, må vi forstå at vi kan ikke bare bruke renteøkninger for å stoppe alt. Ja, men Støre ikke interessert I det.
Han har funnet den oppskriften sin, det la staten være som staten, for det en maktbastion som helt nødvendig for han å sitte på. Mm. For da, LO organiserer jo de fleste som jobber der, og hvis han liksom begynner å kutte i departementer og kutte i etater og så videre og så videre, så får han jo hele LO mot seg. Ja. Han er nødt til å la stat være stat, og så bruker han kombinasjonen av strømregningene og renter til å kue den private sektoren, som Høyre og FRP gjorde stadig mindre. Og det derfor jeg mistenker at ikke de gjør alt for mye med den såkalte strømstøtta, som egentlig strømutbytte. Fordi at den fører sannsynligvis til at ikke vi behøver å ha så høy rente som man ellers hadde måttet hatt. Ja. Uansett da, så det kan bare si om jul da, og økonomi og bekymringer, så det en video, jeg vet ikke, det var et eller annet TV-innslag som Jompa, vår gode venn Jon Petter Fagerhaug, psykolog, var på. Mm. Snakk om jula. Opplev jula med det. Ikke oppkjøp, som jeg skrev som en kommentar, fordi at vi har jo stresset oss ihjel og handlet ihjel. Og statistikk viser at vi har brukt mye mer kreditkort nå enn egne penger, sånn at det her blir å smelle over nyere, meg selv inkludert. Og så kan jeg bare si, jeg vil bare anbefale en app og en podd, en app som heter Horde, som er en fin app som holder oversikt over din økonomi. Du legger inn bare tillatelse, og så følger de hele med på kontoen og lånene dine og litt forskjellige sånne ting. Og så har de da en podd som jeg oppdaget i dag faktisk, som heter Pengeamatørene, som litt sånn blanding av morsom og økonomi, så det var litt på litt humoristisk vis det jeg skrev om da. Sånn at, sjekk ut Horde, og sjekk ut appen Horde, og sjekk ut Pengeamatørene. Ta en liten lytt på våre økonomiske støttespillere gjennom sponsorer, så kommer vi straks tilbake. Ja, Ole, ikke vet jeg hva vi reklamerte for der, for det kan være cola, det kan være et kurs, det kan være ditt, det kan være datt, men gøy er det i hvert fall at dere som velger å lytte på og de sponsorene som kommer inn her hos oss, sånn at vi faktisk kan holde oss litt i drift og i gang her. Og apropos i gang, Ole, inflasjon i Schweiz, det her var noe jeg printet ut fra din Twitter. Yes. Fordi at inflasjonsraten for Schweiz i november 2022 var 2,9%. Ja. Det er jo så grusomt feil det her sveitsiske landet, sånn at jeg vet ikke hva skal vi si, mest hele verden har oppi, ja, i UK er det vel fortsatt på 11-12, og de klarte vel å presse det ned til 10,1 eller annet, og så sammen i USA, så hva skal vi si om det djevelstaten Schweiz? Nei, det jo brukt veldig mange stygge ord om de som flytter, og så tror jeg alt fokus har gått dit, og så har de glemt å diskutere hva det de flytter for, og de flytter jo fordi at det et veldig vellykka land. Ja. Og selvfølgelig redusert skattetrykk for all del, altså. For det så pussy da, når nordmenn liksom sånn, ja, hvorfor kommer folk fra alle mulige rare land nærra for til Norge? Det flyktninger, ja, greit nok, men det også sånne kaosland som er veldig styrt av familien, altså du kan bare glemme å få den og den jobben i landsbyen din hvis ikke du i slekt med den og den, og så videre, mens i Norge så har vi et friere, åpnere system, det jo regulert og ordentlig hele veien, ja. Og dermed så blir vi attraktive for folk som kommer fra sånne kaosland. Men hva det som gjør Schweiz attraktiv for nordmenn? Det faktisk ikke bare at de slipper den formuesskatten, for hvis det bare var snakk om det, så kunne de jo flytte til Somalia eller hvor det nå var, ikke sant? Et eller annet land som ikke hadde formuesskatt. Men det er ikke sånn verden henger sammen. Det jo helheten. Og det jo et eller annet med helheten med Schweiz som supervellykka, og hvorfor ikke? Etterape de som vellykka, altså det prøver man jo å gjøre i alle andre sammenhenger i livet. Mm. Når det så gjelder byggeteknikk, firma man bygger opp, klestil, hårfasong, alt. Ja. Jo, apropos å etterape ting som er bra eller ikke bra da. Vi var jo innom strømstøtta i stedet. Og det en som heter Ole Jakob Østberg som har skrevet en meningsartikkel i Dagens Næringsliv som også du delte. Som jeg allerede har fanget opp. Hvorfor får jeg 72% strømstøtte, spør han, når støtta på 90? Mm.
Det han tog kontakt, og det her snakket jeg med min bilmekaniker I går, Roman, hei på deg Roman, og den siste, jeg vet ikke om du la merke den siste kraftrike regningen, ingen beskrivelse av forholdet. Stod bare sum, strøm, støtte. Ingen detaljer. Nei. Og flere av disse strømleverandørene gjør det her, har jeg inntrykk av. Og vi har tidligere fått god beskrivelse, jeg vet ikke hvorfor den så enkel ut sist, men og beskylder ikke noen for å utnytte det med å legge på en tiøring her og der, og det fort gjort å gjøre det da, hvis du skal, fordi at det så komplekst det da. Men det han gjorde, han Ole Jakob Østberg da, tok kontakt med Fortum, han ville vite hvordan beregningen var, for han fikk ikke tallene til å bli 90% da. Fortum, ante ikke hvordan beregningen ble gjort, sendte han videre til Elvia. Ja. Elvia, ante ikke hvordan beregningen ble gjort, sendte han til NVE, altså Norges Vassdrag og Energi, ante ikke hvordan beregningen ble gjort, sendte han til RMS, Reguleringsmyndigheten for energi, og da var det ett menneske som hadde svaret. Ett menneske visste hvordan det her skulle gjøres. Og her forklaringen som han sa, som gjør at de fleste ikke havner på 90%, men nærmere 72%. Jeg bare leser opp her. Til slutt så kunne en person I RME bekrefte at den prisen som legges til grunn for støtten det aritmetiske gjennomsnittet av Nordpols spotpriser for hver enkelt time den enkelte måned. Dette betyr at prisen I alle døgnets timer teller like mye. Hva du og jeg betaler for strømmen har ingen betydning. Dette betyr som sagt at stort sett alle får mindre enn 90% I støtte dersom man tar utgangspunkt I den enkeltes forbruk. Dette skyldes at vi alle har avtaler mer enn dette teoretiske gjennomsnittet Vedum og vennens hans opererer med. Jeg forstår fortsatt ingenting. Jeg skjønner ingenting hvorfor det her gjør at vi ikke får 90% støtte I det hele tatt. Men det jeg forstår, det at Senterpartiet nylig nå har fått 3,8% på siste meningsmål, og Arbeiderpartiet ny rekord med 14,6% på meningsmålet. Det her duger ikke. Det ræva, det elendig. Jeg hadde møte med en kar I dag I jobbsammenheng som sa det at nå havner vel AP ned på kilowattprisen I oppslutning. Ja. Og det kan jo kanskje være noe I da. Men skjønner du noen forklaringer av hvorfor vi ikke får 90%? Nei, jeg ikke I stand til å... Hvorfor ikke det bare matematikk I det? Bang, 90% av prisen, enda står det. Nei, men jeg tror de har sittet og pønsket ut hvordan de skal snakke sant, men samtidig juge litt, for å si men det sånn. Men Vedum I det intervjuet du refererte til I VG I går, ja. Sa fortsatt 90%, han vet at det ikke riktig. Det ikke 90%. Ja, men han gjør det jo igjen og igjen og igjen. Han vel tatt I sånne halvøyner nå, ikke tredje gangen da. Ja. Så... Men hvorfor får vi ikke bare den 90%-en da? Hvorfor ikke bare si, her ble prisen trekk fra 90%, og staten dekker, for den bare blir rikere og rikere og rikere på der, og det vel blir bare mer og mer oppgitt. Jeg tror at de fleste politikerne I Norge, de trodde at denne krisen skulle være over rundt disse tider, ja. Og de trodde også at det skulle være mulig å inngå fastprisordninger igjen, men det rakk de jo ikke I forhold til private. Nei. Ole, la meg bare hoppe inn og avbryte din tankerekke der, fordi at jeg og du snakket her på chatten her om dagen, eller på videochatten her om dagen, og det var det med at alt det var snakk om med strøm, det at vi kan ikke på grunn av Acer. Men så har jo regjeringen klart å tvinge frem til de ulike statlige aktørene noen bedriftsløsninger med faste priser. Hvor ble Acer det da? Var ikke Acer plutselig et problem likevel? Det to tunger? Det Støre og Vedum som bare, ja, vi bare skum inn penger, og så viser vi at det har gått et godt, positivt budsjett. Nei, men det at de bruker det som et alternativ til renteøkning, som sagt. De trekker jo inn... Jo, men argumentet at vi kan ikke gjøre noe med strømprisen på grunn av Acer, vi kan ikke gjøre noe med markedet på grunn av Acer. Hvordan gjør de jo likevel for bedriftene nå? Nei, de blir jo ikke konfrontert ordentlig med alle de halv- og heløgnene sine, og da det jo bare å fortsette da. Ja, nei, for det var snakk om, jeg lurer på om det var... Var det 1 krone og 2 kroner, men selv det vil jo ikke bedriftene gå med på. For de vil jo, men det var jo en veldig god grunn til. Du var nødt til å bruke den mengden strøm som du kjøpte. Så prøv å forestille deg at en privatperson gjør det da. Det ville jo vært helt kaos, så hvis du dro på ferie da, så var du tvunget til å bruke strøm. Ja. Ja, vi får nå se hvordan det her går da. Ole, en ting du også har delt på, det ikke at du så fotballgæren da, men Qatar... Ja. Og den korrupsjonen den går nesten bare lengre og lengre. Jeg bare synes det var litt festlig. Igjen, vi har jo boykottet, helt ferdig med hele VM. Fotballgærning som jeg jo så jeg jo så desperat etter å se fotball igjen, så jeg satt og så på noen lavere divisjonsfotball på TV fra England her om dagen. bare for å se noe.
Men Messi fikk gullkappe av Amin under gullfeiringen når han vant VM da. Ja. Og det har skapt en debatt. Det ene jo det at Amin går inn og bryter inn i noe som det jo faktisk viser at det regelverk, strengt regelverk i forhold til FIFA, hva som lov av ting og tang. Ja. Og så det noen som går og sier, ja, men vet du hva? Det en enorm ære i den arabiske verden å få denne gullkappa. Så, ja, det, det der den største fjasediskusjonen jeg noen gang har sett. Altså, hvis vi hadde hatt fotball-VM oppe i Sameland, og han hadde fått en samekofte eller noe sånt, og det hadde jo bare vært en artig greie, det vel? Mm. Jeg mener, er det noe å lage noe opplegg ut av da? Nei. Av alle gærne ting de gjør der nede med fremdearbeiderne sine og kvinner, og, de, og så skal noen kappe skal liksom få det til å tilte for disse her fotballfolka. Ja, nei, nei, sa, nei, det vansiret liksom den fine drakta da. Ja. Som om ikke vi har sett den drakta nok. Ja. Nei, det jo bare rør. Men jeg delte en annen sak med deg angående... Ja, men kommer til den da. Jeg skal bare fullføre her da, for det i forhold til finalen da. Eller nei, ikke finalen da, men til bronsefinalen, som jeg synes er mer skandaløst da. Det er jo det type Qatar har betalt. Altså, de har jo kjøpt og betalt det her VM, så enkelt er det jo bare, med korrupsjonspenger. Fordi at i bronsefinalen så fikk jo da også en tilnærmet umeriterte dommer som har dømt en kamp for lov å dømme fra Qatar, selvfølgelig. Mm. Jeg tror det gikk greit, jeg har ikke sett, så jeg tror det gikk greit. Men det er jo bare at det er bare de mest erfarne som får lov å ha de her finalene. Ja. Men derfor Qatar lov å stille inn med en fullstendig umeritert dommer. Det er jo så galskap. Mm. Det er jo så, hvorfor spyr ikke fotballsupporter verden over at det stopper galskapet? Vi kan ikke sitte og se på noe sånt en gang. Jeg blir så provosert. Ja, nei, det, jeg ble så provosert at jeg så ikke på en eneste kamp, men det er derfor litt irriterende. Du har ikke sett den eneste kamp uansett. Jo, jeg hadde, jeg har av og til glede av det, men det som er med Qatar, det er jo at det har vært en supersuksess i resten av verden. Ja. Og det er jo sånn sett en liten bismak, da vi har liksom laget det sirkus i Norge, men ingen har brydd seg om det. Nei. Og likevel til og med i Norge så hadde, var det ganske mange som så på. Og nå kommer vi snart til det du hadde sendt da, men jeg må bare nevne det her da, fordi at det er jo da den, og det er relatert i forhold til det til du også har sendt da, det er jo at EUs greske vicepresident Eva Kaili, hun besøkte Katars arbeidsminister Ali bin Samik Ali Mari 31. oktober i år, og nå er hun da mistenkt for den største korrupsjonsskandalen i Europaparlamentets historie. Så det hun da sannsynligvis hentet det var jo kofferta full av penger, for det er jo det de har funnet hos hun, hos mann, og hos, om det er faren eller et eller annet sånt, eller broren, eller et eller annet, det er hele familien. Og du sendte jo da en historie, eller en sak fra Dagbladet på deg, for det er veldig dårlig timing i forhold til korrupsjonsskandalen da, fordi at det er jo da i tillegg nå da, en LNG-sak, flytende naturgass, som skal inngå en stor avtale mellom EU-parlamentet og Qatar for å erstatte bortfall av russisk gass, så det her var ikke noen god timing. Nei, altså, jeg tror ikke de er helt riktig velbevandret i hodet sitt, noen av de EU-energitoppene, ja. Fordi at, ja, jeg forstår at dama er korrupt. Mm. Jeg forstår at det her må en dom til, og hun må puttes i fengsel. Ja. Men jeg klarer ikke å forstå hvorfor man da skal si nei til en avtale som kan være med å berge den verste energikatastrofen i Europas historie etter 2. verdenskrig. Mm. Jeg fatter ikke, altså her er man altså i stand til å i sin tid samarbeide med Stalin for å vinne over Hitler, og så skal man ikke kunne kjøpe litt gass av noen som er litt korrupte. Altså, de har ikke alltid vært korrupt nede i de der landene vi har kjøpt gass og olje da? Ikke alle korrupt overalt. Vi har korrupsjon her i Sandefjord. Vi har korrupsjon overalt. Ja, ja, ja. Du har jo selv klart. Jobbet for å avsløre korrupsjon her i Sandefjord. Men jeg mener det er livsfarlig. Det er livsfarlig å drive oss og tukle med de greiene der nå. Med den energiubalansen som er i hele vår del av verden. De må ikke finne på det. Og samtidig komme og klage på at Norge har høye gasspriser. Ja, da, de kan ta seg en bolle. Den som er ren kan få kaste den første sten. Jep. Finnes det noen? Ja, i hvert fall ikke i EU-systemet. Der nei. Tror jeg det er veldig mye rart. Ja. Ja, nei, vi får nå se, uansett så er det jo viktig å få energi på markedet til Europa, selv om det kommer fra Qatar. Selv om det kommer fra Qatar, rett og slett, fordi, skal vi sitte i den situasjonen? Skal vi sitte sånn som vi gjør nå? Og som sagt, vi har på oss ytterklær for å klare å spille inn en podd. Mm. Vi setter en desperat energisituasjon. Skal vi ha det sånn? Nei, vi skal jo ikke det. Nei, så da må vi bare ta imot alle midler. Du kan jo ikke begynne å dømme alle de regimene du kjøper noe fra, da får vi jo i hvert fall ta og helboykotte Kina, da. Ja. Nei, det der var
uansvarlig. Jeg finner ikke noe annet ord for det. Nei, det ble ikke så mye julepisode det her, så var tanken, Ole, men hva tenker du om jul? Vi er den her ute rett før jul, og hva tenker du om jul? Vi skal gå inn for landing her nå. Hva skal dere spise igjen i år, som i fjor? Pinnekjøtt, og samme det her. Er svigermor som kommer og lager all maten okay. hos oss, ja. Og dermed så behøver ikke jeg gjøre noen ting, annet enn at jeg skal ha et kjempestort lag på første jul da. Ja. Og det svært. Ja. Jeg tror det var 12-14 mennesker, og da... Hva lager du da? Nei, jeg slipper å lage noe, for det blir mer en slags sånn brunch-type greie, så det blir hevvis av pålegg og andre gode saker da. Ja. Så dette slipper jeg billig unna. Ja, tradisjonene som vi snakket om i fjoråret før? Jeg skal ned og kjøpe juletre. Ja. Ikke nek? Nei, jeg har... Har nek nok fra før, skulle jeg si? Jeg har geniale greier med at vi har sånne juletrefot som borret inn i treet. Det kan jeg anbefale på det varmeste, så slipper man den der justeringen som, hvor far alltid banner høyt og... Det blir dårlig stemning i stua. Da står støtt og fint fra Merke første stund. Merke nok, Ole, har ikke en sånn utfordring? Litt forskjell på de praktiske egenskapene på meg og deg da, uten å skryte av meg selv, men... Nei, du bruker ikke skryte av deg selv. Det vel mer at jeg snakkes det, men det var helt på sin plass. Jeg blir sliten. Men sånn er det å le litt med god hjerte. Det viktig det også noen gang da. Nei, her også er det jo selvfølgelig pinnekjøttet, men merkbart nok så var pinnekjøttet ganske mye dyrere i år enn i fjor. For jeg vil rett og slett ikke sitte og ete noe møkkpinnekjøtt. Her bruker jeg 2 dager, for det jeg som pinnekjøttspesialisten her. Jeg har hele dagen å følge med og følge på ditt rad. Jeg gidder ikke å ete drit. Så i år som i fjor så kjøpte jeg godt kjøtt. Men godt kjøtt nå er jo bare dyrere og dyrere. Ja. Og det er igjen fordi at avsløring rett før jul her nå, så ble jeg veldig bekymret. Fordi at nesten alle som driver med pinnekjøtt, driver jo å tørke dem med ovna. Og da var det noen spesialkokker som utsa, ja, det er ikke rart at det er så mange pinnekjøttvarianter som ender opp med dårlige karakterer. Ja. Fordi majoriteten som blir produsert på markedet er tørket i 10 dager. Det skal stå i flere uker. Ja. Og den beste på markedet var 3 uker, det var Gilden og greier da. Men jeg fant heldigvis, for det har begynt med det å se på kjøttet, så ser du om det ser bra ut eller ikke, sant? For det er mye dritt, rett og slett. Så det, jeg gleder meg til å smake pinnekjøttet på den gode måten. Ja. Ah, ja, jo. Nei, det blir koselig. Det blir det. Så vi håper jo inderlig, som vår gode venn Jompa, Jon Petter Fagerhaug, psykolog, sier, prøv å oppleve jula. Ikke stress for mye. Ikke lag for mye sirkus. Prøv å slappe av. Jeg håper jo, Ole, at jeg og du får helse såpass på plass, at vi kan få tatt oss en øl opp i jula. Men nå har det vært mye sykdom, og flere 100 000 i Norge er syke om dagen, så det kan endelig bli utsatt til nyår. Vi får se. Men vi ønsker i hvert fall folk en riktig, riktig god jul. Riktig god jul.